Det finnes lys, og det finnes Osram. Og flere tar vare på seg selv. Og hver dag blir det flere av oss som kontrollerer våre kalorier ved bruk av natren. Natren. Ta vare på deg selv. Naturprodukt som inneholder mange av de viktigste næringsstoffene kroppen din trenger. Det er derfor tinemelk gir overskudd til livet. Sverige. Du kan like gjerne tilstå. Stakkars fyr. Han har aldri vært høy, han. Lykkeliga gatan. Torsdag klokken 22.35 her på TV 2. Want to come in? If you're not coming in, we should probably say goodnight here. Ally McBeal på TV 2 I kveld klokken 21.45. Holmgang skal I kveld dreie seg om det som har dominert massemediene og satt hovedstaden på ende de siste to dagene, toppmøtet om Midtøsten. Programleder som vanlig, Oddvar Stenstrøm.